Sånn, da skal vi se om jeg kan laste ned enkeltstemme fra et stykke som ligger på musecore.com. Her er en sats for firstemt kor, for strykere og continuo. Flytter jeg meg rett og slett til download. Nå må jeg bare logge av med en pro-konto for å få til dette her. Menyen som kommer opp inkluderer musecore, pdf og pdf including parts. Og hvis jeg klikker på denne, så skal altså partituret bli lastet ned sammen med de individuelle stemmene. Skal vi se om det skjer. Da er det lastet ned. Skal vi åpne PDF-fila. Her. Så først kommer altså partituret. Men i tillegg. Til det kommer enkeltstemmene. Her har vi første fiolinstemmen, andre fiolinstemmen, en bratsjstemme. Så kommer de enkelte korstemmene, sopran, alt, tenor og bass. Og her er en cellostemme, og så en realisering av generalbassen, altså som jeg skrevet ut av for cembalo. Nå er det bare å sende det til en skriver og dele ut til musikerne som skal spille.